Hva det kuleste du har sett? Nei, det må være Atlanter, da. Og dere? Kraftverk. Super Silent var veldig bra, og Kraftverk likte jeg veldig godt. Det er vanskelig. Kvelertak var veldig bra. Det er vanskelig å si. Jeg tror Kvelertak har vært det beste. Akkurat nå har jeg nettopp kommet fra Tønes, sånn koker jeg, og han er jo dødsbra, så ja, det er det første som dukker opp. Blur. Blur, da? Ja. Og Monsters and Men. James Blake. Ja. Alabama Shakes og Wu-Tang var så bra. Blur, altså. Jeg har noen familie i Rogaland som har prøvd å anbefale meg Tønes for lenge siden. Jeg har ikke helt skjønt det, men nå er jeg... Skjønte det i dag? Ja, nå har jeg skjønt det, ja. Black Debatt. Det må være Wu-Tang på onsdag, faktisk. Det var et sirkus. Kraftverk i går. Jeg synes det var bedre enn forventet. Hadde du 3D-briller? Ja, jeg hadde med egne, faktisk. Hva skal dere se for noen dager? I dag er det mye forskjellig. Nå må jeg sjekke appen. Jeg må jo se Slayer. Og så kom jeg fra Tønes. Og så ble det litt loffing rundt omkring og se på forskjellig. Nei, vi har ikke noen spesielle planer. Nei. Subbe rundt? Ja. Vi skal subbe rundt vi nå. Ja, vi skal subbe en del. Og så skal vi se... Slayer. Benzabo. Benzabo. Shining og The Knife. Og... Aim. The Knife. Angel Haze, skal jeg se. Det var mye norsk bra i dag, da. Okkultokrati og Slayer. Mona og Maria. Mona og Maria, skal vi se nå. Det blir fint. Og Tønes var veldig fint, faktisk. Det glemte jeg å si i sted. I dag skal jeg se mye forskjellig hardt. Gleder meg. The Knife. Det er grunnen til at jeg ikke er her, i utgangspunktet. Han får ikke sett Slayer? Han får ikke sett Slayer. Da må han legge seg, tror jeg. Skuffa? Jeg har vært hjemme i permisjon med pappa i 5 måneder og hørt på mye bra musikk, så... Så The Knife avslutter vi med, tenker jeg. Og kanskje litt Slayer, må se på galskapet på slutten. Ja.